Hallo, Luken, og hjertelig velkommen til en ny mandagsshow. Vi skal teste noe nytt i dag. Jeg har jo testet nye produkter, og så har det kommet nye produkter fra vår. Og det er stort sett en blanding her. Vi kan jo, ja, vi kan starte med en fra ny melkesjokolade fra Freia. Popcorn og sprø mais. Ja, det høres jo med dryss alt da. Smaker popcorn og sprø mais. Er det noe godt da? Ja, ja. Men også er det et par nye produkter som synes ser veldig godt ut. Det husker sikkert til reklamefilmen fra Nidar. Motoet, verdens deiligste godteri som ikke har laget enda. Og nå har jeg faktisk fått med noen nye produkter her. Det er nemlig Creamy chocolates, og så er det det nyeste, som er i samarbeid med Kims, Crunchos. Så, ja, har de kommet til det punktet at de har skapt verdens deiligste godteri? Har de kommet til det målet? Ja, det vet jeg ikke. Men jeg tenkte vi kan starte med Freia melkesjokolade med smak med popcorn og sprø mais. Høres det godt ut, eller? Jeg ser det. Det lukter bare vanlig sjokolade. Skal vi se. Vi tar bare en stipe her. Jaha, hvis man ser det hva som er på innsiden av plata, så er det faktisk noen mais som ikke er poppet, og så er det de hvite her, det er sikkert popcorn. Som dere kan se her, ja. Det er litt vanskelig å fokusere da, men ja, ja, vi bare prøver. Ja. Ja, den er ikke så aller verst det. Den er veldig gøy da, det er nesten som at jeg kjenner havsaltet, og så er det mye crunchy i tillegg da, med blandingen, det er nesten som med Crispos, men det er med popcorn og mais i det, altså, ja. Jeg synes den er ikke så aller verst det, så jeg var litt skeptisk i begynnelsen, men nå som jeg smakte, så er den ikke så aller verst. Da går vi over til Nidar. Jeg tenker vi skal starte med Crunchos. Det er i samarbeid med Kims. Her står det. Nidar og Kims Crunchos er en pose hvor det deiligste fra to verdene møtes. En helt sprø og et ekstra luftig snack så er Kims dekket med deilig melkesjokolade fra Vidar. Det er en slags som det er maissnacks. Det er sånn, ja. Ja, også Kims har også lagt ut et eget produkt, som er det egentlig. Og det er jo, det heter Crunchies. Men her er det Crunchies dekket i sjokolade. Jeg har ikke prøvd den nye Crunchies enda, men det har vært ganske prøvd det da. Skal vi se. Jaha. Jaha, det ser jo, ja. Er det virkelig sånn det ser ut, egentlig? Ja, here we go. Ja. Ja, den er veldig gøy. Men det er ikke noe, altså, det smaker nesten som Smash. Ja. Den smaker nesten akkurat det samme som Smash. Så jeg vet ikke om det er noe, jeg kjenner ikke noe stor forskjell på Crunchos og Smash i det hele tatt. Jeg vet ikke. Jeg er litt usikker. Men godt er det da.
Jeg synes at Smash det er utrolig, utrolig godt da. Nå har vi kommet til neste. Det er Creamy Chocolates. Det er egentlig ikke godt. Det er Echecs. Creamy Chocolate. Jeg ser, hva står den her? Her står den nå. Nidar Creamy Chocolate. En sprø kjeks stikker med deilig sjokolade og myk sjokoladefyll. Er dette? Det er godteriet. Ja, det er egentlig ikke godteriet, men det er kjeks. Men ja, jeg tror det er basic det samme uansett. Er det vanskelig å få av opp? Kom igjen da! Oi! Oi! Se på de formene da! Det er helt runde! Det er jo helt runde jo! Og så er det jo sånt i plastikket her sånn da. Ja. Alright, da prøver vi da. Wow. Det der er mektig. Se. Man kan se sjokoladefyllet inni. Herregud, så godt den er. Fy fader. Det er deilig, altså. Fy søren, dette er deilig. Helt fantastisk. Vel. Jeg tror jeg har en konklusjon her. De som synes det er mye veldig godt, det er nemlig Creamy Chocolates. Den toten er veldig digg, altså. Crunchos er jo sikkert det samme som Smash og Belgskjøle og med popcorn og sprøy mais. Det er nesten som å ha spist det før. Crispo, tror jeg den heter. Ja. Vel, uansett så tror jeg jeg får bare dune opp her, ja. Tusen takk for at du så på denne mandagsshowet, der jeg testet ut en ny godteri fra Nidar. Stort sett fra Nidar. Har du ikke takt koden at jeg har laget nå verdens deiligste godteri? Er det det? Jeg vet ikke. Vel, tusen takk for at du så på denne mandagsshowet, og så ses vi i en annen video. Vi ses! We'll be right back.